Hei. Velkommen tilbake. Denne gangen skal vi snakke om visjoner, strategier og mål. Innholdet er nivåer i ledelse og misjon. Deretter følger en liten oppgave. Så kommer en liten snutt om visjoner med en liten oppgave. Og til slutt om strategier. Neste gang skal vi snakke om strategiutvikling. Fra før av så har vi snakka om organisasjoner og ledelse. Og vi har snakka om organisasjoner som rasjonelle systemer, som naturlige systemer og som åpne systemer. Rasjonelle systemer, der er alt styrt av formelle organisasjonsstrukturer og hierarkisk ledelse. I naturlige systemer så er det mer, hva skal vi si, tilfeldig, eller at strukturene kommer av seg sjøl. Og i åpne systemer så er det en systemtenkning med sterke bånd til omgivelsene. Og der det er ulike interessenter som jobber delvis sammen og delvis mot hverandre. Vi har snakka om ledelse som målsetting, som problemløsning og som språkskapning. Buschetal gjengir også denne figuren, som er henta fra Kaplan og Norton i 2001. Og her har de delt ledelse inn i fem nivåer. På det øverste nivået så er det misjonen. Hvorfor eksisterer vi? På det neste nivået er det verdier. Hva er viktig for oss? Hvilke verdier styrer vi etter? Og så kommer visjonen. Hva ønsker vi skal konstituere oss, og med hvilken misjon? Altså misjonen på toppen. Hvorfor er vi her egentlig? Hva er samfunnsoppdraget eller det økonomiske oppdraget til vår organisasjon? Verdiene, hva er viktig for oss? Visjonen, hva ønsker vi skal konstituere oss? Og så kommer vi ned på strategier, som er konkrete mål og midler i endringsprosessen mot visjonen. Og nederst har du da selve endringsprosessen, som styrer mot resultater. Og når dere ser til venstre i den figuren, så er det den grunnmodellen for endringsledelse som Buschetal presenterer. En annen måte å se det samme på er henta fra lederkilden.no. Det er en forholdsvis gammel figur, men samme det. Dette er én måte å se det samme på. Visjon, misjon, forretningsidé og organisasjonsidé. Visjonen er hva drømmer vi om? Og det å gi et mentalt bilde av en framtidig situasjon som gir medarbeiderne fokus og ensretta energi, og som involverer medarbeiderne. Misjonen, altså hvorfor er vi her, den er hva er det viktigste behovet hos kunden, og gir jobben mening for de ansatte. Forretningsidé er hvordan skal bedriften tjene penger? Hva gjør bedriften unik? Hvordan skaffe og beholde kunder osv.? Og organisasjonsidé er hvordan er vi organisert ut fra verdier, prosesser og strukturer. La oss se på i hvert fall ett konkret eksempel. Dette er det nærmeste jeg kan finne beskrevet en misjon hos Høgskolen i Oslo og Akershus. Da sier høgskolen: dette er våre verdier. HiOA skal løse sitt samfunnsoppdrag gjennom å forberede studenter, arbeidsliv og myndigheter på velferdssamfunnets utfordringer. Vi kan vel si at dette er en misjon i det hvorfor eksisterer vi?
Fordi vi skal løse vårt samfunnsoppdrag gjennom å forberede studenter, arbeidsliv og myndigheter på velferdssamfunnets fremtidige utfordringer. Dette var rett og slett den første delen av forelesningen for i dag. Og da vil jeg at dere skal diskutere i noen minutter, hva er misjonen til din skole?